TV-en er det aldri noen som interesserer meg noe særlig. Det er vel det som binder oss sammen. Det er jo det er lim, TV-serier. Jeg går aldri noe teater. Jeg liker ikke å bli underholdt. Eneste kulturen jeg er interessert i, det er langrenn. DNB presenterer Ung igjen. Følg eksperimentet hele neste uke på VGTV.